først bare får kjent på hva I helvete dere spillet her driver med. Og så begynner det å bli ganske tricky. Sånn at du nødt til å tone ned galskapen din litt, Ranne. Oi. Jeg prøvde, nei. Did work. Åh, det kunne jeg ikke gjort bare. Jeg elsker lyden. Det blir bare sånn tøys. What? Der ja. Nice. Er det her nok? Ja. It is the safest. Oi! Jeg ville da kanskje brukt rød, og så bare bekka til venstre, du kan. Og så trykker du blå nå. Og så firkant. Oi! Og alle, skal vi se, ja. Og så... Hvis du faktisk prøver å slippe firkant her, oi! Nice! Ah, A5! Yes! Vi prøver en tema her, altså. Det kan vi. Nå begynner det å bli faktisk ganske artig å sette seg ned, og ok, hvordan skal vi gjøre det? Nå liksom det meste av den billige mora over, så nå det bare mer sånn, interesting. Torkoal på gang igjen. Torkoal! Driv på som Torkoal driv på. Ok. Og ja. Nå har vi hatt en ganske lang pause. Vi har det. Oi! Oi! Det gikk jo ikke litt som jeg hadde planlagt da, men ja. Jo da, det fungerer. Oi! Dårlig deal. Det var ikke det beste. Nei, mistet det tak. Det for dypt lavavann til å redde deg selv. Ja. Så du burde... Det kan bli vanskelig, ja. Oi! Ja, men jeg tror kanskje ikke jeg kan bruke den der... Hold inn all teknikken der. Nei. Nei, jeg tror du faktisk bare må ta noen chances og... Oi! Ja! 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 Og så... Ååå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 
får du en sånn weirdly god måte å bare fucking fly gjennom shit på. Ja, det gjør det. Du må bare vite hvilken av de ene du skal bruke. Ja. Det liksom det jeg gambler på. Oi, oi, oi. Ja. What now? Ikke det der, ikke det der, ikke det der. Det så dumt. Oh, wow. Ok. Oi, oi, oi. Det, nei, det funket dårlig. I'll just keep trying. Det er jævlig vanskelig å holde samtaler med det greiene her gående, siden det er sånn sjokkerende ting som skjer hele tiden. Oi, ja. Det der er et deal med det, altså. Var det røde du holdt ut? Du burde hoppe til trekant på et annet punkt på slutten der. Jeg spør seg om det er rett der, ja. Ikke så tidlig, tror jeg. Der, der. Blå, ja. Blå. Gå for blå. Hold igjen den, og dytta opp. Sånn, ja. Nice. Der. Sånn. Nice. Don't close det. Når vi spiller det her, så er jo begge to i ventetida til Switch. Yeah. Den kommer... Shit. Det ikke mange dager til den kommer. Det kan komme i morgen. For alt jeg vet. Den kan komme i morgen. Jeg tviler da. Den offisielle release-dato er overmorgen. Ja, bare sånn at folk skjønner det, ja. Men jeg har ikke peiling på når det her kommer ut da. Det kan jo være en måned etterpå. Probably. Ja, faktisk. Probably. Det kommer litt an på. Siden det her er sånne stand-alone episoder, sånn. Oi. Hvilken vei snurrer han der? Jeg vet. Oi! Fuck, jeg trykket alt. Du gjorde det ikke raskt nok, eller så bommet du på den ene som var nødvendig. Mm. For det merker jeg når jeg trykker på alle følger, så er det av og til at jeg bare får ut tre stykker. Fordi at jeg ikke trykker langt hardt nok på den siste. For da, når jeg bare bruker tommeren, liksom, så kan jeg at den ikke får den siste helt med. Oi. Oi. Oh, man. Oh, jeg begynner snart å liksom få... Ja, instinktene bra nok.
Ja, nei, jeg ser du mye flinkere nå enn du var på første episoden for å si sånn da. Selv om du likevel... Nei, fucking shit. Blå. Jeg gjør mye rær det nå. Ja, men det tror jeg nok vi alltid kjente å dette tilbake på. Rosa. Ja, du. Oi, grønn. Og så pass på å ikke treffe veggen og ha... Vær forsiktig sånn at du... Der ja. Oi! Du dyttet deg. What the fuck? Du dyttet deg selv. Wow, det var fin. Oi, å, ne. Å, oi, oi. Yes. Åh, den der var... Det synes så mye rart når du spiller her. Ja. Det helt umulig å... Altså, jeg klarer ikke å vurdere og snakke om noe annet enn bare, oi, what, hæ? Så... Nei, jeg tror det, jeg tror ikke... Nei... Så jeg lurer... Jeg tror ikke det sånn at dere har lang diskusjonsspill. Nei. Jeg tror vi kan spare den til Metroid Prime. Vi snakket for så vidt om Switch-launchen som sånn, nærmest av. Vi nevnte den så vidt. Så jeg kan... Jeg vet ikke helt hva jeg egentlig var på vei til å si, men var det bare en sånn... Det var det... Oi! Oi! Det var det første, ja, det var det første jeg kom på. Det var ting å si. Oi, oi, oi! Her skjedde det rart. Her er det... Kanskje en sånn splitting paths, så at du får andre leveler, tror du. Åh, du tar sjansen av det nå. Du tar sjansen av det nå. Holy man! Du vil ikke gå for det letteste, du vil ta den verste. Og i det spillet her så skjønner jeg ikke hvorfor. Nei, det var bare et bane her, det var ikke så jævla ille, så. Men... Nei... Altså... ja. Kom igjen da! Oi, oi! Jeg får greia er at Rasmus har fått sånn dere, hei, vi skal levere switchen din nå, mens jeg har selvfølgelig ikke på det. Og det er alltid irriterende, når to kompiser... bestille samme ting, så skal selvfølgelig en vent. Ja. Det må jo skje. Oi. What the f... Det var sikkert min film, men what? Ja. Yeah. Nei, det skjedde jo i, for så vidt. Det der høres ut som en som var dårlig i magen, altså. Eller en DJ som var DJ og dårlig i magen. Samtidig. Ja. Sample seg selv som er dårlig i magen. Oi, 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 oi. DJ Shink når han har fått litt mye skinke. Lol. Oi! Ja vel, jeg skal bare være her. Ja, ja greit. Uansett hva du gjør, så blir du dyttet tilbake dit, liksom. Oi! Ja! Ja! Det der går fint. Nei! Det der går ikke bra. Men så går det litt bra. Men så går det ikke så bra der. Men så går det litt bra. Åh, oi! Åh, oh, wow! Det der var... Ja, det du snakket om skjedde jo for så vidt ikke med Wii U, altså det bestilte jo ikke. Nei, du brukte... du ventet det. Ja, og det... Mens jeg satt og spilte Zombie U med... og banket opp Zombie Ole flere ganger. For det er jo sånn at vennene dine på Wii U kan være zombier i ditt spill, ikke sant? Fikk det her hjelp. Are you frills? Jeg får vente på at du skal få vinne av flyet snart. Åh, ting som skjer i spillet her er ting jeg ikke regner med at skal skje. Men så skjer det, og så blir jeg sjokka. Yeah. Oi, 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 oi. Hæ? Hva? Hæ? Du dyttet han av plusstegnene, hva faen? Wow, oi, ok. Bare gå inn, bare ta den der. Jesus Christ. Du hadde den der. Du drykte en gang for mye. Oi, åh! Jesus! Åh, der slapp jeg akkurat tissen av gass. Åh, wow. Oi, oi, oi. Men hva tror du, altså... Tror du at det faktisk er to forskjellige paths, det? Veldig todelt. For jeg føler ikke at du har fått noen poeng-score. Nei. Har du det? Nei. Jeg må time det sånn at du treffer den plattformen, tror jeg. På meg. Ja, sånn at dette er en idé. Ja, altså du har jo litt moment dit og der, da. Så tror jeg det er bare, når du er sånn der, så tror jeg du dette er en veien du var på vei. Så jeg tror du dette er dette rett ned, da. Jeg tror du dette liksom, ja. Ja. Oi, ok. Jeg gjør det. Men hvis du gjør det sakte, så går det sikkert bra, da. Oi! Oi! Hæ?
Der føltes det ut som at tyngdekraften bare sluttet å virke litt. Ja, han bare sånn, nei, nå skal det her. Ah, ok, det den der som litt sånn tricky. Det veldig vanskelig å huske på den der, at du skal skifte, altså nå, hvis jeg skal til høyre, så må jeg trykke venstre. Ja. Ikke sant, fordi du, oi, oi. Det er rar. Den fysikken der rar. Selv om jeg på en måte har opplevd lignende ting nok i spill til at jeg på en måte forstår. Ja, altså, jo, jeg forstår at det er der. Nå skjønner jeg hvorfor det skjer, siden avhengig av hvordan du er, ja. Så kan de skyttes ut og treffe. En ting kan treffe veggen lenge før. Før den andre, og da dominerer den på en måte. Ja, og da skyter den det. Ja. Ja, noe sånt, ja. Strange World, hva? Åh, yes! Åja, jeg trodde jeg måtte ha opp igjen, fuckings. Opp igjen? Altså ned igjen. Tror jeg. Jeg trodde tyngdekraften var motsatt. Selv om jeg kom ut av det, er det. Ja. What is down here? Death. I don't care! I don't care. I love it. Se det. Jeg tror det. I don't sikkert. Care. Sikkert. Ah, nå fikk jeg den i hodet, den er stygg. Men det er faktisk ganske stygg. Men vet du hva man sier om det, Rasmus? Ja. I don't care! Petter, ass. Blå? Oi! Oi! Nei. Oi! Spinning around in circles. Kanskje jeg må først. Nei, faen! Ikke litt det som er planen min en gang. Der, ja! Det der var jo ikke så bad. Får du en rød en ned på den, eller må du til en gang å ta grønn? Oi! Rosa, kanskje? Der! Der, ok, yes. Så må vi bare håpe at det ikke er insta-death ned der, da. Nei, det er mål. Det går fint. Cool. Ååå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 
Nej, det ska det måste sägas att alltså vi har ju haft ett par gånger där vi bara randomly kämpa och pröv sånt ting som visar sig vara mycket större succé än det borde vara. Ja. Känner inte på ett exempel på det då, men vad är det här som pin när kan det heta pinball? Pachinko tror jag. Pachinko. Ja, vill det. Är det stökigt då? Nej. Nej, ja. Jag bara Oh yeah. Hvorfor står det don't close application? Hvis du klarer å trekke ut strømmen på PS4-en din eller skru av applikasjonen akkurat mens den lager, så mister du kanskje save data. Å nei! Oi! Jeg elsker det her. Jeg ser det. Å, der det en lava firkant som bare, hei, jeg skal være en jævel mot deg. Alt sånt til å lage problem, altså. Mye større problem enn du ser for deg at noen gjør blå og ikke blå lel du dyttet deg for langt vekk oi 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 rød men du må ikke se deg det så typisk hvor mye kan en firkant fuck opp liksom det mye når de designet oi nå må vi her igjen skjønne tilbake til start takk Det var sånn faktisk stig i spillet, rykk tilbake til start og det Ui, dette er hele stigen Ok, ja, og så skyter jeg en sånn som ikke er for, du er for langt vekk Du må forbi den midterste Kanskje en rosa nå Oi, du må, ja Du skjønner, ok, blå, blå Ja, åh, nå må du, ok, ja, ja, sure Hvis du Når den ned, sånn, så gjør det fort, sånn. Hå, ja, åh! Åh, wow! Nå jeg engasjert, merker jeg. Og så, der ja. Åh! Oh. Åh, rød, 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 ja, ja, yes! Men der det sånn, ja, nå er det høy, Men der lurer jeg på. Den ned der må jo være mye verre å få tak i. Blå, blå, blå Jeg får veldig lyst til å gjøre noe sykt Ja, jeg...
Det var motsatt enn det jeg hadde planlet om. Det var veldig motsatt, tror jeg. Blå. Du sitter grønn. Rød. Du snurrer fort i den der rekke og si ting, så det blir feil farge hver gang. Det sånn, hodet mitt tenker ett trekk bak det jeg klarer å få til. Ja. Så det blir bare rart av det. Ja. Ros... Nei. Hva? Altså, når du tar alle, så kan det bli... Mye rart. Da skjer nesten hva som helst, tenker. Oi, hvis du fortsetter med blå, så går det fint. Tror jeg. Ikke grønn, ja. Du kjenner ikke opp noe. Du må bare dette, liksom. Jeg sitter bare og lurer på... Er det noe som helst mikroskopisk sjanse når det går? Rød kan gjøre noe, men jeg tror ikke jeg kjenner opp noe. Fuck. Jeg liker hvor jævla lite det funket. Ja. Men jeg likte også hvor bra den grønne funket. Hvis du nå fjerner rosa. Jeg fjerner blå. Ja, men da blir det jo bare stående, tror jeg. Jeg fjerner ikke blå. Oi. Fjerner du, og så fjerner du blå rett etterpå. Grønn. Altså, blå. Ta en sjanse og slipp alt. Eller, nei, blå, kanskje, ja. Oi! Ok, nå også grønn. Du penner! Ok, ja. Ja. Ja, det gikk bra. Hjelp. Wow, holy shit, dere spiller her, altså. Wow. God damn it. Skal vi prøve oss på det her, eller skal vi... Jeg har lyst til å spille litt mer, ja. Men vi kan heller ta det til gode, tror jeg. Jeg vet ikke. Hvordan går det med Metroid nå? Er det ferdig nedlastet? Ja, det er det. Og installert. Ah, sweet. Så vi kan spille Metroid nå, liksom. Ja, der døde du. Og da sier vi takk og lov. Takk og lov, faktisk. Takk til Torkoal. Takk til Torkoal. Takk til Torkoal som ga oss mye mer underholdning enn han regnet med. Yeah. Det var imponerende og artig. Yes.